Det er jo onsdag i dag, og som vanlig så har jeg også denne onsdagen ringt opp vår påstått samiske venn Jan Olsen. Hallo, Jan. Ja, hallo, ja. Hallo, har du en bra dag? Ja da. Ja, det er bra. Hva driver du på med for tida, Jan? Det er forskjellige ting som vanlig. Har du startet med juleforberedelsene? Nei, nei. Ok, så det... Men feirer du vanlig jul, eller? Ja da. Ok, så det er ikke en egen feiring? Jo da, jo da. Ja, det er det, ja. Selvfølgelig er det min egen feiring, ja. En spesiell samisk tradisjon, da? Det er tradisjon, ja. Ja. Hvordan... Og min tradisjon er jo samisk. Ja, ok, ja. Men hvordan feirer man jul på... Hvordan feirer du jul? Det er med mat og drikke og juletre og tanger og gaver og sånt. Ja, ok. Det låter jo veldig som det vi forbinder med en helt vanlig jul, da. Ja vel. Hva er det som er forskjellen på en samisk og en norsk jul? Nei, jeg vet ikke. Ja, men du sa jo at det var en egen samisk, eller en egen tradisjon. Nei, jeg sa det er min tradisjon. Ja. Og den er jo samisk. Ja. Jeg er samisk, så det er samisk tradisjon, ja. Men... Hva er det som skiller, altså, den samiske juletradisjonen fra den norske, da? Jeg vet ikke. Er det forskjell i det hele tatt på din og en vanlig norsk jul? Nei, jeg tror ikke det. Nei, ok. Men jeg synes du sa det. Ja, det var du som sa. Ja, men jeg trodde jo... Ja, du må ikke tro alt mulig. Nei, ok. Så det er helt vanlig jul hjemme hos deg, altså? Ja da, helt vanlig. Ja, ja. Hva er det til julemiddag, da? Det er pinnekjøtt. Pinnekjøtt, ja? Ja, da. Ok, det er jo en veldig typisk vestlandsk tradisjon, det. Ja, vel. Og hvorfor har du valgt pinnekjøtt? Det er fordi det smaker godt. Ja, men jeg tenkte det var kanskje reinskjøtt, eller ja, noe sånt. Nei, nei, nei. Hvem er du skal feire sammen med, da, Jan? Den feirer med familien. Ok, du har familie, du har i nærheten, eller? Ja da, ja da, ja. Men bor dere hele slektet de på vidda der som, eller i nærheten av deg da, i Midt-Norge her et sted, eller? Nei, nei. Ok. Noen bor andre steder også, ja. Ja, så kommer dere besøk i jula da? Noen ganger, og så andre ganger jeg reiser bort. Ja, det er jo, sånn er det jo for de fleste da. Ja da. Da er det sikkert barn også i familien da, Jan? Ja, selvfølgelig, det er jo barn. Ja. Så kommer kanskje nissen også i løpet av julekvelden, eller? Nei. Nei vel? Dere bruker ikke nisse i jula? Men julenissen er fantasifigur, du vet. Han finnes ikke på ekte. Nei, jeg er klar over det. Men... Ja vel. Jeg tenkte at noen klær seg ut som nisse da, og kommer med gave til barna. Jaha. Du kunne jo kjørt slede med reinsdyr og alt mulig. Du har gjort det ordentlig troverdig. Fått ungene til å trodde at det var Rudolf som kom. Nei, det er ikke Rudolf. Nei, men altså, mest for å lure barna til å tro det da, tenkte jeg. Men samiske barn har sett mange reinsdyr, vet du. Ja, ja, jeg skjønner det. De vet det, det er ikke Rudolf. Jeg er ikke dum. Ja, ok, jeg... Det er jo mange som ikke har nisse på julaften, for så vidt. Det er vel ikke noe uvanlig med det. Nei vel. Men er det noe annet som kjennetegner jula på samisk? Er det julesanger, for eksempel? Ja da, ja da. Ja, hva slags sanger er det? Glade jul, for eksempel. Ok, så det er egentlig ikke noen særlig forskjell. Nei, jeg vet ikke. Har ikke du julesang? Jo, jeg har det, ja. Ja vel. Da er det sikkert likt, da. Ja, jeg var bare nysgjerrig på om han har egne... Jeg vet ikke om han er julejoik eller spiser en sted, eller at det er noen sånne egne tradisjoner i jula. Ja vel. Men det finnes ikke. Nei vel. Nei, nå spør jeg, Jan, finnes ikke det? Jeg vet ikke. Kanskje noen har joik også. Alle samer er ikke like, vet du. Nei, jeg er klar over det. Ja vel. Det høres ikke sånn ut, bare. Ja, ok. Det var kanskje litt fordomsfullt å tro at... Ja. Kanskje det. Ja, men du får ha lykke til med julestredet når han starter en gang, Jan. Ja, takk i like måte. Og pass det for stallo. Ja, pass... Hva? Hæ? God jul. God jul, ja.